Du sa at du la ut et rumpebilde som skulle være liksom hjelpende mot kroppspress. Det fikk du mye respons på. Ja, det var vel kanskje ikke mot kroppspress. Det var vel mer mot presset for å ta fillers typ, og forandre på kroppen sin i den form. Jeg har ikke noe formening om folkene som gjør det, men jeg synes det er trist at vi har kommet til et punkt der folk føler at de må gjøre det. Samtidig som jeg kanskje er med å påvirke på at folk gjør det uten at jeg selv har gjort noe inngrep. Har du fått mange folk som tror at du har gjort inngrep? Ja, det er mange som tror jeg har gjort inngrep. Det er helt naturlig. Og resultatene jeg har fått har kommet av at jeg gjør det jeg liker å gjøre. Og jeg prøver å være veldig bevisst når jeg forteller folk om... Eller i treningsplanene mine for eksempel står det jo gjør det for at du synes det er artig, ikke for at du har nødvendigvis lyst til å liksom oppnå en viss type kropp. Hva er den beste øvelsen man kan gjøre da for å få en stor og fyldig rumpe? Hip thrust er veldig bra. Ja. Vektig med god muskelkontakt. Ja. Og nok mat.